starter vi med boka. Den her. Og den må jeg si etter å ha lest den, den virker som et kaleidoskop, vel uttrykket jeg vil bruke. Det brettes ut et det største mangfold av personlige skjebner på alle kanter av det norske samfunnet, på alle kanter av Norge, alle miljøer I disse maidagene I 1945, der noen av fortellingene synes å være I strid med det bilde som nasjonen har I sin erindring, mens andre av fortellingene, de viser de overraskende og paradoksale sider ved det som skjedde, og I noen tilfeller det groteske sider. Så, Egil Ulateig, du har stadig vært opptatt I ditt forfatterskap av tema den andre verdenskrig, og du har jo I årenes løp tatt din del av både strid og fordømmelse og lovord. I denne boken så det egentlig, du meget tilbakeholdende med å felle dommer. Du overlater til kjensgjerningene og taler for seg selv. Så da vil jeg spørre, det en Ulateig I en ny og forsonlig utgave som vi ser her? Eller hvordan det egentlig du har tenkt? Ja, forsonlig, det har jo kanskje med alder å gjøre en gang kunne drive og slåss hele livet. Men det som bakgrunnen min med den boka, som kanskje du sier jo at den ligner på et kaleidoskop, og noen vil kanskje synes at det fragmentarisk og episoder som ikke henger sammen. Men det noe av vitsen ved denne boka. Det skal ikke være, det ikke noe kronologisk framstilling. Det ikke delt opp etter emner på noen måte. Der har du politikerne, der har du regjeringen I London, der har du Jens Christian Hauge, og her har du tyskerjentene, og så videre. De kommer til synlatende hulter til bulter. Men det en følge av grunntanken I boka, jeg tror ikke så mye mindre og mindre på de store linjer. Jeg tror mer og mer på Jens Christian Hauge sa jo at frigjøringen var et mirakel. Nå tror ikke jeg på mirakler, men tilfeldigheter. Men for å si det litt enkelt, det fantes 3 millioner nordmenn I 1940 cirka. Og jeg prøver å vise at det var 3 millioner typer fred. Det var en fred for hvert enkelt menneske. Og nesten hvert eneste menneske hadde sine spesielle følelser, forventninger, undertrykt glede over den røde armés og Eisenhowers folks fremgang på frontene. Men mange nordmenn var fulle av frykt. Og det gjaldt ikke bare nazister, spesielt fremtredende nazister, folk som hadde gått tyskernes æren. Helt til det siste så gjaldt det veldig mange, fordi en del av frykten gjaldt jo det enkle, ville den store tyske her som litt forskjellige tall, men 350-60.000, ubeseiret her, være snille gutter og legge ned våpnene og skal vi si, nærmest stikke hjem uten å lage noe krøll. Og det finnes mye dokumentasjon på at både forsvarssjef Kronprins Olav og ledende offiserer, norske offiserer og vanlige folk var livredde helt inntil det siste. Så alle hadde sine forskjellige følelser, og du har inne på disse taperne som vi kanskje kommer... Og det det jeg prøver å si. Hvert kapittel det en historie, og den skal stå egentlig
er, skal vi si, intensjonen min at hvert eneste kapittel kan leses faktisk alene, uten å lese boka. Det er historier og ikke polemikk og ikke provokasjon. I en sammenheng som dette så kommer man jo da inn på ikke minst tapersiden. Og jeg har tenkt på det at å komme ut som krigens tapere, eller som barn av krigens tapere, i 1945, det må ha vært verre og mer belastende enn å komme ut som tapere av de fleste kriger. Fordi her var det, på mange måter så var det jo en tredobbelt ydmykelse. For det første var det det at man var iblant de beseirede, og så var man da attpåtil foreder, landsviker, og så i tillegg til det, så kom da som det tredje, at man da ble satt som delaktig i nazismens barbari og ondskap. Og slik har det jo ikke vært i det man, jeg holdt på å si, alminnelige ikke kriger, hvis man kunne tillate seg å bruke et slikt uttrykk, for hvis man tenker på for eksempel da, å si krigen mellom dansker og tysker om Schleswig i 1864, eller mellom Norge og Sverige i 1814, eller Finland i vinterkrigen, der var det jo ikke sånn det var jo ikke noe belastende å være taper der. Der var det kun det at fienden hadde sterkere våpen. Og, mens derimot, vi husker jo det fra vår oppvekst, han var nazist under krigen, det var intet kompliment. Men som man sa om noen, han hadde vært med i vinterkrigen, det var jo nærmest, han var jo nærmest en helt. Så det føyer seg til nederlaget i tredobbelt format her. Og jeg vet ikke om det er ditt inntrykk av den tapende side, slik som du har erfart den, og sånn som du har gjort dine egne undersøkelser opp gjennom årene. Og til og med vokst opp, Ulateigården er også nevnt i denne boka. Altså for meg har det, skal vi si, bildet av tapere hatt en veldig utvikling. Jeg vokste opp i grenn øverst opp i Gudbrandsdalen. Og der vet vi at det var litt av hvert av politiske holdninger under krigen. Og jeg løp jo rundt på gården der fra jeg var 5-6 år og hadde lært å lese ganske tidlig da. Og jeg hadde det inntrykket da jeg var 5-6 år at den største kjeltring i verden, det var Churchill. Mens det var en ganske sympatisk, flott kar som var ille behandlet, som het Quisling. Og det hadde jo den enkle årsak at på mange gårder så lå Folk og Land-avisen fremme på bordet i daglig stund. Så det var, og jeg hadde jo som sagt lært å lese, og dette her var jo i grunnen spennende saker, selv om jeg ikke forstod noe. Og de som hadde disse avisene fremme da, det var jo tapere. Det var bønder som var blitt dømt som landsvikere. Delvis til ganske strenge straffer, men den strengeste straffen for bønder oppe hos oss, det var jo inndragningene og den økonomiske, skal vi si, straffen, som gjorde at mange av dem holdt på å gå fra, og noen gikk fra gård og grunn. Men disse her var jo da ikke betraktet som tapere. Rett og slett fordi at det var så mange av dem, og de fleste var i slekt, og dette her er kanskje litt, Hans-Fredrik vil kanskje ikke være enig, men la oss ta forskjell mellom Dovre og Lesja, som er to nabobygder. Dovre var en av de som er høyt oppe på rankingen over medlemmer i NS, mens Lesja var mye lavere. Men i Lesja var Bondepartiet stort. Og det som er saken er at det var ikke noen stor forskjell i sånne bondebygder på Nasjonalsamling og Bondepartiet. Det var folk som gikk mye om hverandre, og det var ikke
det var ikke noe stort skisma der. Men så kommer jo utviklingen min ut i verden og så videre. Skrev veldig mye om helter, krigshelter i første årene på den såkalte rette siden. Men så begynte jeg å interessere meg for tapere og de såkalte tapere, først og fremst frontkjempere, som jeg også ble kjent med. Og fikk et syn på lidelsene som taper, som jeg ikke hadde hatt før. Og det har jeg da prøvd å skildre i noen bøker, og prøve å skildre dem som, for jeg har prøvd å skildre dem som vanlige mennesker. Men derfra så har jeg da fortsatt med taper, det som jeg fremdeles synes er den, ja, tyske jenter er selvfølgelig grotesk, det er det. Men det som har liksom rørt meg mest, det er frontsøstrene, som har vært fremme i det siste, og jeg skrev en bok som heter Fordømte Engler, som jeg synes, ja, som jeg er ganske fornøyd med, og det er vel det som jeg er kommet nærmest ordentlige tapere som fikk livet sitt mer eller mindre ødelagt av, etter mitt skjønn, delvis ufortjent grunn. Ja, Hans Fredrik Dahl, du har vel en nok så annen oppveksthistorie fra denne tidlige etterkrigstiden enn Egil Ullateig, men dere har kanskje litt grann til felles med det at du har jo også stiftet bekjennskap i årenes løp med stormfulle oppgjør, såvel som lovord om ting du har skrevet. Og alle vi tre som sitter her oppe, vi har jo det til felles at vi har vokst opp i denne tidlige etterkrigstiden. Det har jo vært en bestemmende erfaring som ruvet over den tiden da vi vokste opp, og som man aldri blir ferdig med. Og fortsatt er det vel slik at nye ting blir brakt fram, er det ikke det? Det vil jeg absolutt si. Dette oppgjøret etter krigen, hvis jeg får lov å snakke litt stort, og du har så å si tatt for deg i din bok, og her da talende detaljer. Hvis man nå prøver å, skal vi si, lage noen store linjer over det, så er det jo visse, som jeg ser det, visse trekk som har vært og er fortsatt diskutert, fordi vi må selvfølgelig gå ut fra at et eller annet oppgjør, en eller annen ny situasjon måtte inntreffe i 1945. Vi kunne ikke tenke oss noe så forferdelig som 2. verdenskrig avsluttet uten en eller annen utsonende prosess, et oppgjør, simpelthen. Det er helt, etter min mening, helt illusorisk å tenke seg at så å si det norske samfunnet skulle gått videre, at vi ikke skulle brydde oss så mye om og tok på skulderen og tenkte, nei, har du vært ved fronten? Ja, det var omtrent som å være ved vinterkrigen. Det var ikke det. Folk var fulle av hat, og det var stormfulle følelser knyttet til dette. Og hvis jeg nå et øyeblikk får sette meg i de styremakters posisjon, det er klart at et eller annet måtte skje. Og det som skjedde var altså da et rettslig oppgjør. Nå kan man le av det og si, ja, hvor rettslig var det her? Var det tragedier, og det var hårklipp, og det var overgrep, og det var forferdelige ting som skjedde, selvfølgelig, under dette kjempeoppgjøret. Og det var illusoriske forsvarstaler, og det var forsvarsadvokater som ikke kom til ord i rettssalen. Det var i det hele tatt, det er masse å si om rettsoppgjøret. Men fremfor alt så var det nødvendig å gjøre noe. Og da har det slått meg at de skyggesidene som naturligvis var ved dette oppgjøret, og de diskutable punktene som selvfølgelig var så å si hjemsøkt av oss alle, de var til stede sommeren 1945, og de er til stede den dag i dag. Var det riktig å ta de vanlige NS-medlemmer og straffene med dem? For deres politiske holdning, det var jo deres politiske holdning.
Var det riktig, eller skulle vi så å si konsentrert oss om de store og farlige? Ja, dette ble jo massevis diskutert I 1945, 1946, 1947, 1948, og fremdeles diskutert den dag I dag. Dødsstraffen. Var det nødvendig å skyte 23 nordmenn? Ja, det kan man diskutere. Det ble diskutert I 1946, 1947, 1948, og diskutert den dag I dag. Vi lever med det, og vi, skal vi, si, vi snur på disse stenene om igjen og om igjen. I 1945 så var det jo alle tilhengere av dødsstraff for noen få enkelte skjebner. Men I 1947 så snudde opinionen, og det ble, så å si, vi ville vært imot det, men den gang var de for det. Oppgjøret innenfor organisasjonene. De organisasjonene gjorde det jo slik, kunstnere, advokater, økonomer og så videre, yrkesorganisasjoner, at halvparten av de medlemmene som ble ekskludert, de var NS-medlemmer, men det var også mange som hadde begått, som man sier, de unasjonale handlinger uten å være straffrettslig ansvarlige, men de ble ekskludert av sine foreninger, enten det var billugeforeningen eller advokatforeningen eller hva det var for noe. De ble ekskludert fordi de var forargelige i sin atferd. For eksempel, de hadde pleiet omgang med tyskere og nazister under krigen. De ble spurt I spørreskjemaer, har dere hatt omgang med tyskere? Har de hatt en tysker hjemme I selskap? Ja, da var det som regel grunnlag for å stemple unasjonale atferd og utstøting av din forening. Rettsoppgjøret ble diskutert den gang, og det diskutert en dag I dag. Og derfor så kan vi, hva vil vi spørre oss selv, hva ville vi gjort? Hva ville et rimelig og riktig rettsoppgjør være? Og det kan man sakten spørre om, men jeg tror da at vi ville konstatere at veldig mye faktisk ble diskutert, og ble diskutert kritisk rett etter krigen, akkurat som I dag. Det hvis jeg får lov å trekke inn en myte, så må jeg si at for meg er det en myte at rettsoppgjøret var bra, og at de fleste var enige. Nei, det var det ikke. Nei, dette var et diskusjonstema uten like. Så det grunnlag. Men selvfølgelig, visse ting ved dette oppgjøret, og hva som skjedde etter krigen, visse ting slik at man stusser over det I dag. Og jeg vil nevne to, hvis jeg får lov til det. Hvor var avisene? Hvor var pressen? De var mikrofonstativ for myndighetene. De var på aktoratets side. De stilte ikke et eneste spørsmål ved det svære opphøret som foregikk I norske rettssaler. De var overhovedet ikke kritiske. De var ikke fungerende som de fjerde statsmakten I det hele tatt. De var på parti med regjeringen og riksadvokaten. Slik at norsk presse var helt på siden av det sin egentlige oppgave å være en kritisk salt overfor det som skjedde I rettssalen og andre steder. Så det var noe av det som virkelig forundrer oss I dag. Det at norske aviser og norske meder overhovedet, var altså mikrofonstativ for myndighetene og på rettsvesens side. I en grad som merkelig I dag. Og det blitt sagt at ja, det var unntakstilstand, det var ikke den fjerde statsmakt, avisene. Ja, det helt riktig det. De var helt, og det var desto rarere, fordi det var blant folk flest, blant de ulategnemner, og blant politikere, stor diskusjon om rettsoppgjøret og hvor dypt den skulle gå, om man skulle trepe og så videre, dette jeg har nevnt. Det var mye diskutert, og da rettsoppgjøret kom til Stortinget I 1947, så viste det seg at justiskomiteen var meget kritisk overfor rettsoppgjørens gjennomføring så langt, og det var tross alt
det viktig gjennomført. Slik at det var ikke sånn at mediene var på parti med politikerne, nei. I Stortinget var det stort uro over dette. Og jeg kan absolutt gjenkjenne det Egil Ulateig sier om frykten som preget folk I 1945. Det den levet ved lenge og var en, skal vi si, en bærebjelke I dette. Men mediene var merkelig tause. Jeg får nevne en ting til. Det kommer en bok nå, en av dagene nå, av Ingeborg Solbrekken, som har undersøkt kildematerialet bak Riksadvokatens stortingsmelding nummer 64/1950 om kritikken av rettsoppgjøret. Det en forbløffende åpenhjertig stortingsmelding som refererer ganske mye kritikk, men den var taus om sin arkiven. Den helt taus om det som nå kommer på en dag, at det norske politi, landsrikspolitiet, hadde sin hemmelige avdeling. Og denne hemmelige avdelingen brukte tystere og agenter fra tysk Gestapo. Ja, faktisk, og landsrikdømte personer som sine hjelpere for å infiltrere fangebefolkningen. Og hvordan politiets hemmelige avdeling ledet av Asbjørn Bryn, det ble senere til overvåkningspolitiet og senere da til PST. Hvordan den hemmelige avdelingen av landsvikpolitiet opererte for å overvåke de 55.000 medlemmene av NS som han mistenkte for å være kritiske mot rettsoppgjøret I en farlig forstand, det meget, meget skakende lesning. Og det viser at liksom vi tenker at I Tyskland og USA så CIA og Bundesnachrichtendienst og så videre, de bygger naturligvis på Gestapo. Ja, det gjør vi også. Det norske landsrikspolitiet hadde sine hemmelige arméer av agenter som bedrev ting som vi absolutt ikke gjenkjenner som rettslig I noen forstand. Avisene visste kanskje om det de tid. Så hva kom det ut av dette? Ingenting. Ingenting. Det til denne dag har da dette arkivet for politiets landsrikavdeling hemmelige tjeneste vært hemmelig. Nå blir det brettet ut, og du får se selv om ikke du også blir sjokkert over at det norske rettsoppgjør, så å si, hadde så mye grums I sin hemmelige gjennomføring. Så nå kommer det mer om dette? Ja. Når det gjelder det du sier om at media var så kritikkløse overfor kanskje skyggesider ved rettsoppgjøret, det har ikke vært mye nevnt I det hele tatt. Nei. Men siden jeg tilhører bransjen, så kan jeg jo raskt da tilføye at jeg tror nok det rådde en revansjestemning I norske avisredaksjoner. Da jeg begynte I Aftenposten, da var fortsatt mange av de gamle gutta som hadde vært der under krigen. De hadde ikke blitt pensjonert ennå alle sammen. Og de fortalte meg at det var jo en helt spesiell atmosfære når avisene enten så var de blitt stoppet, forfulgt, og de som da fikk fortsette, så ble da på alle kritiske poster I redaksjonen fortalte de meg, der ble det plassert nazister, og så vi andre, som det ble sagt, vi fikk skrive om ulykker og branner. Sånn at jeg tror at I 1945 så var det en veldig revansjlyst I alle norske redaksjoner overfor det nazivelde som de hadde vært utsatt for. Det kanskje noe av forklaringen. Men nå har dere enda ikke kommet inn på det som kanskje var den mest uordnede delen ved rettsoppgjøret, dette med tyskerjentene. Og der har det jo... Der har det jo vært mange som har sagt I de senere årene at de ble tatt for hardt etter krigen, og det skjedde på en uorganisert måte. Mange vil si en vill vestmåte, og det ble sagt at mange av dem måtte lide for sin kjærlighet, at de måtte gå gjennom stor fornedrelse for sin kjærlighets skyld. Jeg har den tanke at kanskje så ble følelsene mot tyskerjentene ekstra sterke, fordi at de hadde ikke gjort noe meg bekjent som kunne defineres som lovstridig.
slik at de kunne ikke få en regulær juridisk begrunnet straffansvar, men samtidig som det de gjorde, det ble oppfattet som svik, og jeg har jo hørt da fra min egen foreldres generasjon hvor provoserende dette var. De provoserte så sterkt ved å innlate seg med fienden, men uten at følelsene mot dem kunne da innfris av rettsregler. Jeg vet ikke hva dere mener om dette. Altså, jeg må tilføye, dette her med rettsoppgjøret har jeg ikke behandlet i denne boka her. Men pressen var jo ikke bare stativ. Pressen var jo en del av straffeapparatet. Og spesielt i sånne små bygder som jeg kommer fra, så var jo presten med på å åpenbare hvem, det var ikke noen tvil hvem som hadde vært nazist. Altså i Eirik Veums bøker helt unødvendige på landsbygda. Alle som leste opp hos oss, Lågen, Gudbrandsdølen, Dagningen og så videre, med de fyldige, det var veldig fyldige referater, og det var navn på absolutt alle. Ingen kunne skjule seg på Lesja, Dovre, Vågås, Sel, Sjåk, Fron og Rendalen og alle disse stedene. Så mange gjorde krampaktige forsøk, og noen har trodd til denne dag at ingen visste at de var NS. Alle oppe der har visst hvem som var NS fra aller første dag. Men en annen ting som opprører, det er jo at de som egentlig led mest på en måte, var jo de som ikke hadde noe skyld. Tyskerjentene er en ting. Det blir sagt og hevdet ofte både av advokater, professorer, historikere, ikke Hans Fredrik, at det var ikke lange, de lange knivers natt i Norge, og det takk og pris for det. Det var ikke de lange knivers natt, men det var de skarpe saksers dager. Og hvem var det som, og disse saksene var i mye høyere grad i bruk enn det som vanligvis blir sagt, selv om det finnes høye tall nå av noen forskere. Jeg har i høy grad brukt lokale kilder rundt om i landet, historielag, historiske årskrifter, lokalhistorikere, og hvis man setter det sammen, så var det sakser i bruk i så å si hver eneste kommune i hele landet. Og hjemmefronten hadde jo lister i veldig mange kommuner over kvinner. Det var kategorier, ikke sant, totalt tyskervennlige, og kvinner som hadde hatt tyskere på besøk, og tyskere og kvinner som man antok hadde sympati for tyske menn. Sånne lister fantes det i mange, mange kommuner. Og så har du jo da barna. Jeg har jo en grotesk historie om denne familien Enodd, hvor mannen, familiefaren og også hans far utryddet hele sin familie, eller så å si hele sin familie, og faren hans igjen drepte seg selv og kona. Den utløsende faktor der var at litt tilbakestående barn i 5-6 års alderen ville ut på gata, og denne her var jo da selvfølgelig NS, ville ut på gata og feire frigjøringen sammen med andre barn og med flagg, og ble da hunset og jaget inn igjen. Og det var den utløsende faktor for nærmest et gøbbelsk selvmord. Og barn, det jeg reagerer på, jeg reagerer ikke på at de store nazistene
fikk lide. Kong Håkon mente jo at 5000 stykker burde straffes øyeblikkelig uten videre. Men det som reagerer mot jo disse som ikke hadde begått noe, skal vi si, straffbare handlinger, og som da måtte lide for dette, fordi at en tysker jente var ikke ferdig med straffen fordi om hun ble klippet eller revet av blusa eller malt med hakekors. En vanlig nazist, kan vi si en gårdbruker på Lesja som hadde sonet, kom tilbake og hadde løst inn erstatningskravet sitt, så fortsatte han som som bonde. Det jo en flott historie om broren til Olav Aukrust I Lom, på Laukrust, som var en fremtredende intellektuell nazist I Lom. Han fikk jo da en solid dom og sonte på et sted som heter Trarabu I Lillehammer, sammen med bønder, stort sett, fra, som han kjente godt fra før, fra hele dalen. Hadde vært I bondelag og så videre sammen. Og så ble han løslatt. Og det siste han da sa da han sto I døren og tok farvel var, ja, døkk for hode gutte, nå skal jeg hjem og lomme og bli ordfører. Og I 1951 så ble han ordfører igjen I Lom. De kjempet, I Lom kjempet de forresten for å få tilbake lensmannen sin også. Men barna de måtte, kvinnene og barna måtte lide ja, hele sitt liv. Jeg kjenner godt barn til fremtredende nazister oppover dalen, måtte, de som var I 8, 9, 10, 11, 12 års alderen, måtte gå spissutgang, bli terrorisert av læreren sin, ble banket opp på, når de ble litt eldre på bygdefester. Dette var dette en straff som den ble ikke beskrevet, for det selvfølgelig vanskelig å beskrive, men det var denne atmosfæren som var rådende I mange samfunn, I hvert fall på landsbygda. Det og kanskje også I byen. Ja, det altså den ikke-juridiske straff, det gapestokken ja. I lokalsamfunnet. Ja, den brutale gapestokken. Noe å tilføye til dette, Hans-Fredrik Dahl? Ja, litt grann. Jeg oppfatter interessen for, sympatien for, da, delvis, I hvert fall interessen for de som ble hårklippet, altså de såkalte tyske tørrelser, som resultatet av en ny interesse for, ja, simpelthen for sider ved vår historie som tidligere var for tid. Jeg oppfatter det som sexisme. Hårklippingen får det ikke mange land, selvfølgelig I Frankrike, massevis I Norge, delvis ikke så mye I Danmark, men I Nederland I massevis så I okkuperte land var det helt vanlig at skal si, de kvinner som hadde vært sammen med fienden da den okkuperte armé på en eller annen måte ble straffet uformelt. Og som du sier, det var ikke noe juridisk, det sto ikke noe sted I straffeloven at man ikke skulle si, være forelsket I en tysker eller ha tysker hjemme hos seg, men de ble straffet av sitt lokalsamfunn. Og hvorfor ble de straffet? Ja, det fordi skal vi si, den seksuelle forbindelse med en okkupant tvetydig, ikke sant? Det er forkastelig. Alle var enige om at det var forkastelig under krigen, men allikevel så ble det gjort. Alle var enige om at en eller annen reaksjon, kanskje etter krigen, og så ble den altså brutal og voldelig, for dette jo en form for vold. Og dette ble den fordi den hadde en dimensjon av skal vi si, kjønnsmakt, mannlig makt over kvinnelig, som skal vi si, interesserer oss I dag som et historisk fenomen. Ikke sant? Det følelser som får utløp. Den gang var det helt naturlig. Det var bare hent saksen, så går vi I gang, gutter.
Men vi ser at det en sexistisk dimension I dette som meget tankevekkende og som tilsier at skal vi si seksuell eller erotisk omgang med en okkupant det tåles ikke av den mannlige befolkning og I dette ligger det misunnelse og hat langs kjønnets grenser, tror jeg. Og dette historikere og interesserte I dag. De var ikke interessert I det I fem år. Det jo... Ja. Bare tilføye en ting der. Ja. Det et, skal vi si, ømtålig emne som har med dette å gjøre. Og det det hører man reise rundt og prate med gamle folk rundt om I landet og lokalhistorikere og så videre. Det høres litt brutalt ut, men det noe som kalles fem på tolv krigerne rundt om I landet. Og det som det faktiske forhold, og det kan om ikke står, det står selvfølgelig ikke I dokumenter, det jo at de som utførte mange av disse hårklippene og trakasseringene, Det var ikke, solide Milorg-folk eller folk som kom over fra England og hadde vært I motstandsbevegelsen lenger. Det var I stor grad de som hadde sluttet seg til I siste liten, som kanskje hadde litt dårlig samvittighet for at de ikke hadde gjort noe, og som benyttet denne anledningen til å vise at de var gode nordmenn og store soldater. Dette her høres kanskje provoserende ut, men det bare reise rundt og prate med folk rundt om I landet, så vil de si akkurat det samme. Og det beste eksempel når det gjelder tyske jenter, det mest interessante, jo hva som skjedde I den frigjorte delen av Finnmark, som da, sant? Finnmark feiret jo ikke egentlig 8. mai. I Finnmark, spesielt I Øst-Finnmark, så feiret de jo da, ikke sant, den røde armé kom inn. Men I den perioden fra russerne kom inn I oktober 1945 og fremover, 44, så var det på en måte fritt spillrom, og der det jo dokumentert hvordan kvinnene, jentene, I ganske stor grad ble mishandlet av norske menn, både lokale menn og av nordmenn som kom inn fra utlandet. Det står fast, og min gode avdøde venn, Kjell Fjørtoft, har jo deltatt I dokumentasjonen av dette, og det ikke bare han, men det er et interessant felt akkurat å vise hvordan var forholdene I disse månedene I det frigjorte delen av Norge. Ja, for jeg får bare føye til en liten bemerkning om de uskyldige straffede barna. Jeg har gjennomgått veldig mye materialet fra landsfikkoppgjør og rettsoppgjør, og lest jurister og dommer og politifolks uttalelser. Kriminologer ytret seg også naturligvis. Men jeg finner merkelig liten oppmerksomhet omkring det som måtte være helt tydelig for alle, at dette ville gå ut over de landsfikkdømtes barn. De var jo 55.000 ble straffet, og det var selvsagt at deres barn ville lide, og ikke bare deres barn, deres barnebarn ville komme til å lide. Og det finnes enkle kriminologer I dette veldig diskusjonsmaterialet som påpeker at hvordan skal vi straffe 55.000 vanlige mennesker uten at de går ut over deres barn og deres etterslekt? Det står som spørsmålstegn, men det ble aldri besvart. Men alle visste at dette ville bli en tung side ved rettsoppgjøret. Og de visste det fordi det står I Bibelen. Det står I 4. Mosebok at en rettferdig straff, den rammer dine barn og etterkommere I 3. og 4. generasjon. Og det helt riktig. Alle visste det. Det var så å si barnelærdom at det måtte gå slik.
at når man tar en hel segment, så må det gå utover barna, selvfølgelig. Men det rare at dette ble lite tematisert som et problem man skal si, måtte sette noe inn på og motvirke. Man lot det skje, men jeg tror alle visste at det ville dessverre gå ut av barna. Da jeg personlig møtte en medarbeider I NRK som da sa at han hadde fått juling. Hver eneste dag hadde han da begynt på skolen I 1945. Han hadde fått juling hver dag inntil slutten av 1950-årene. Så tenkte jeg på, eller burde jeg tenke på, 4. Mosebok, 14. kapittel, hvor det står at en rettferdig straff, den vil falle på dine etterkommere I tre ledd. Og når jeg plukket opp en bok fra årets bøker, som heter Hitler, morfar, Hitler og jeg, ja, da den kommet til tredje generasjon. Og om 20 år så får vi bok på vår så å si, leseliste som heter Oldefar, Hitler og jeg. Dette ikke til å unngå, selvfølgelig. Og det kan man virkelig kritisere landets kriminologiske myndigheter for, at det ikke var mer, skal vi si, adrette på dette, at det ville bli en straff som hvilte på etterkommer. Det var vel en del andre ting også som gikk helt etter boka. Ulla Teig, du beskriver jo en episode som var rett I nabolaget der jeg vokste opp, I St. Edmunds vei, rett ved Ekely. Så det var noen russegutter som da hadde trengt seg inn I nabohuset til kvislingminister Risnes, som da I mellomtiden hadde forskanset seg på Skallum gård I Bærum sammen med Jonas Li. Og der kom det Milorg-folk til, og de trodde at det var frontkjemper, og det ble utløst skudd, og det var da en av disse russeguttene som da ble drept. Og det var jo I ditt nabolag også. Ja, sånn at dette kjenner vi til. Men altså, saken med dette tilfellet og de andre tilfellene også, det var jo det at noen forsøkte jo å anmelde disse overgrepene til politiet. Men det ble aldri noe, og det finnes jo aldri klarlagt. En del tyskerjenter, for å kalle dem det da, var jo såpass dristige. For eksempel finnes det en del, jeg har sett noen dokumentasjon I Bergen, om jenter som var så tøffe at de gikk til politiet for å anmelde overgrepene. Selvfølgelig, dette gikk da utover dem. Jenter på denne ulvare, hvor de lager genser inne I Arna, et eksempel på jeg som protesterte. Sporens reks ble fordømt av fagforeningen på fabrikken og sparska, fordi at hun hadde klaget. Men det som spørsmålet, det antagelig teoretisk, men det jo det begrepet som jeg hater nesten mest, det kollektiv avstraffelse. Var det nødvendig med kollektiv avstraffelse? Og det var jo også jurister og andre som du kjenner som uttaler seg, for eksempel mot å straffe samtlige NS-medlemmer, eller omtrent samtlige NS-medlemmer. Hadde det ikke skapt mer forsoning I landet og, skal vi si, spesifisert straffen noe mer enn det ble gjort. Du har jo eksempel opp hos oss hvor det var I bondekonene som ble straffet som NS-medlem. Hun visste ikke at hun var NS-medlem, men mannen hennes hadde meldt henne inn uten at hun visste det. Men det hjalp jo ikke henne. Hun fikk riktig nok en mild straff, men hun fikk jo... Og sånne eksempler finnes det flere av. Men det var diskutert den gangen, dette med kollektiv avstraffelse, og det hadde jo ulykkelige konsekvenser etter bildskjønnen, både I Norge, for ikke å snakke om nede I Europa,
det det verste, skal vi si, begrepet. Det er noe som vi må utrydde når det gjelder både krig og fred, så det kollektiv avstraffelse. Og det hadde vi jo for så vidt gjort også, men det kom tilbake. Ja, men vi hadde jo det problemet da, at okkupasjonsregime, altså kvikksilverregjering, den slapp til fra okkupasjonsmakten, fordi partiet, det eneste lovlige parti, hadde fått et visst antall medlemmer. Det var da NS hadde nådd 40 000 medlemmer, at tyskerne sa, ja, da kan vi slippe til en norsk regjering, ledet av Quisling. Med andre ord, medlemskap i det statsbærende partiet, det var jo definert, det var det eneste lovlige parti, og det var statsbærende, medlemskap talte som underlag for regime til et statsbærende parti, og det gjorde de ikke i Nederland, og det gjorde de slett ikke i Danmark, eller i Frankrike, eller andre steder. Det var i Norge, var det slik at, så å si, medlemmene av partiet var med å understøtte, og derfor medskyldige i okkupasjonsregime i en viss forstand. Hva skulle du gjøre med alle medlemmene? Ja, du behøvde ikke si at de var landsforrædere, at de hadde sviktet sitt land, men en eller annen form for oppgjør med de som understøttet dette regimet, det var det veldig vanskelig å unngå, tror jeg. Men jeg enig at, kan vi si, kollektiv avstraffelse, ja vel, men medlemskap hadde en betydning i Norge som de ikke hadde i andre land, og en eller annen form for reaksjon ville vært ikke til å unngå, tror jeg. Men altså, Ulla Teig, du nevner at det var personer i min familie som var jurister og med på landsvikoppgjøret, og det stemmer det. Jeg husker min far, han sa, som var da en av dem som deltok i dette, han sa at i 1945 så tok han til ordet for at det beste ville vært om han hadde fulgt det gamle prinsipp. Han sa det kanskje litt grann flåsete til ham å være, og skyter lederne og la de andre gå fri. Men han mente at prinsipielt det beste ville ha vært om han hadde tatt de ledende skikkelser i bevegelsen. Men så sa han, det var rett og slett ikke politisk mulig i Norge etter krigen, fordi at dette var, som også Hans Fredrik Dahl har vært inne på, dette var et parti som da per definisjon stilte seg til rådighet for okkupasjonsmakten. Så det var rett og slett ikke mulig i den situasjonen. Om dette hadde vært et parti med en viss tilslutning, bred tilslutning kanskje, i folket før okkupasjonen, sånn som for eksempel den finske Lappo-rørelsen og disse andre fascistiske bevegelsene rundt omkring i Europa, men i Norge så var jo NS redusert til nesten et nullpunkt da okkupasjonen kom. Og så kom det frem. Og dette gjorde da, ifølge dem i min familie som var med på dette her, helt politisk umulig å velge en annen vei. Men det gjorde jo ikke bedre at for eksempel kirkeledere som Berggrav var med oss og hauset opp, skal vi si, hate og ønske om en kollektiv avstraffelse. Den kan jo tenke seg at hvis en del innflytelsesrike, skal vi si, fortrinnsvis menn, men også kvinner, hadde hatt mot til å stå opp, så kan det jo hende at i hvert fall etter hvert at avstraffelsen eller prinsippene ville blitt moderert. Nå modererte man med å slippe ut folk, men man modererte jo ikke med å frikjenne dem. Det var vel noen, men de fikk vel da ord på seg for å tilhøre den såkalte silkefronten. Det ble vel til og med sunget revyviser om silkefronten. Et helt annet, jeg tar et siste spørsmål før pausen, og det er Ulla Teig, du skriver, du nevnte kong Håkon, du skriver, du har et par fortellinger om kronprins Olav og hans liv under den andre verdenskrig og hans prøvelser og om det veldig tette forholdet mellom kronprins Olav og Roosevelt og ikke minst kronprinsesse Märtha selvfølgelig. Men her tenker jeg på, det en annen spesiell ting med Norge her, og det
I mange land rundt omkring I Europa så gikk jo det gamle samfunn I graven med 2. Verdenskrig I mange land. Og det var mange fyrstehus som endte sine dager under de omveltningene som var. Mens derimot I Norge så opplevde man da I 1945 ikke bare en restaurasjon av kongedømmet, men også at krigen og freden førte til at det norske kongehuset fra 1905 ble nå faktisk for alvor grunnfestet og legitimert. Og det jo noe spesielt, et spesielt trekk ved Norge, at kongehuset, monarkiet her hos oss, ble grunnfestet og legitimert, mens derimot kongehusene I mange andre land, de endte sine dager. Spesielt trekk ved Norge. Det spesielt, men husk da på at vi var alene blant de navn du nevnte, som hadde en valgt kongedomme. Vi hadde valgt denne kongen I 1905. Han var folkvalgt med flertall. Så det var ingen gammel, fin adelsslekt som førte seg en annen tilbake til middelalderen og borger og sånn, sånn. Aristokrati. Nei, dette var folkevalgt konge. Det var en president, jeg tror. Her hadde du noe på hjertet. Nei, ja, på hjertet. For det første, kronprins Olav har jeg skrevet om før, og det en person som... som har fortjent en mye bedre biografi enn de biografier som skrevet om ham. Egentlig en tragisk skikkelse, som de, for at et av problemene med kronprinser at de redde for ikke bli konger. Og det var jo en forløper I Danmark som gikk, ettersom jeg husker, 54 eller 55 år som kronprins. Før han så vidt ble konge før han døde. Kong Håkon og kronprins Kong Håkon først og fremst var inntil den andre verdenskrig ikke helt sikker på om dynastiet deres var helt befestet I det norske folk. Vi vet at kronprins Olav var opptatt av sin egen rolle, ikke bare under krigen, men sin fremtidige rolle. Han foreslo selvfølgelig noe ganske vanvittig I 1940 ved å tilby seg å dra tilbake til Oslo og samarbeide med administrasjonsrådet. Men han gikk da I England og, for å si det sånn, kjeda livet av seg og forsøkte å finne ut hvordan kan jeg gjøre nytte. For meg. Mens regjeringen var veldig engstelige for hva skulle de bruke en kronprins til, for de kunne ikke, skulle de først bruke en kronprins, kunne de ikke sette ham på en alt for lav stilling, men de kunne jo, hvis de hadde sett ham på alt for høy stilling, og han hadde jo tross alt ikke noe veldig militær erfaring, så det var jo veldig mye om og men til slutt så ble han jo da forsvarssjef, og viste seg da å være en, tror jeg da, en I hvert fall aktiv, utrolig aktiv og kanskje god forsvarssjef som brukte anseelsen sin, prestigen sin på en god måte. Men han var jo da også engstelig mot slutten av krigen. Han hadde også sin frykt for slutten. Blant annet så hadde han jo oppdaget at Norge egentlig var neglisjert av de allierte. De fikk jo ikke, både han og Trygve Lie og alle det, som kom med ideer. De ville ha en stor invasjon I Nord-Norge for eksempel. De ville ha støtte, både skipsfart og så videre. Men de ble neglisjert av Eisenhower og hans stab og den engelske stab. De holdt skjult, akkurat som I 1940, så holdt de skjult for Norge hva de egentlig hadde for planer. At de betraktet Norge som bare et sideshow, heter det på engelsk. Og det jo dokumenter som viser at dette her helt på slutten av krigen, absolutt I begynnelsen av, til og med I begynnelsen av mai, fra Eisenhowers stab, at ikke si for mye om dette her til nordmennene, for de kan bli litt sure og pissa over det. Og saken jo den at da først frigjøringen skjedde, så var det jo utrolig få mannskaper fra alliert hold som var øremerket og stod klar til å rykke inn I et land hvor det var 360 000 tyske soldater. Øyvind Ødegård har bedt om ordet. Tusen takk. Jeg tenkte å komme med et par refleksjoner og kommentarer til fenomenet tyskertøser.
det var jo slik at det ikke var et straffbart forhold. Ingen ble straffet av i landsvikoppgjøret for seksuell omgang med okkupasjonsmakten per se. For noens del så kunne det virke skjerpende retning hvis det var et reelt forhold man også kunne dømmes for. Så hva gjorde det norske samfunnet da? Jo, det var særlig to reaksjonsformer. Det ene var det man kan kalle borgervernet og mobben, som grep saksen og klippet jentene. Og der er det et interessant fotografi som er blitt delvis ikonisk, som da viser en guttegjeng som skamklipper en ung norsk jente. Og det interessante for meg som arkivar er da at i de første tiårene etter krigen så kunne man ikke publisere dette fotografiet av hensyn til jenta som hadde hatt seksuell omgang med tyskerne. Mens nå, når vi vurderer det bildet, om vi kan publisere det eller ei, så sier vi kan ikke gjøre det av hensyn til mobben, altså de som klippet jenta. Så, hva skal man si, historiens dom endrer seg noe med årene, at i dag så ser vi nok med minst like strenge briller på de som klippet, som de som gikk til sengs. Den andre reaksjonsmåten, den var det den norske stat som stod for. Og det var altså, og det kom ikke fram her, og det synes jeg er fortjent å bli nevnt, at man opprettet en interneringsleir på Hovedøya. Høsten 45, i et drøyt halvår fremover, så ble det internert 1100 unge norske jenter fra det ganske land. Og man måtte ha en hjemmel for å internere dem i en sånn leir. Og da var det to forhold som kunne berettige internering. Det ene var at de hadde fått påvist kjønnssykdommer, smittsomme sykdommer, så de måtte avskjermes fra samfunnet. Det andre var at de måtte beskyttes mot samfunnet, altså beskyttes mot mobben. Hvorvidt dette var reelle, de reelle motivene, der strides nok mange. Det kan nok også anses som en form for straff utenom rettssystemet. Altså at også staten følte et behov for å strafflegge den gruppen. Så det var mine kommentarer. Mange takk. Da skal vi gi ordet til mannen på, jeg tror det er nest bakerste benk, som da opprinnelig var snar med å ta ordet, eller be om ordet. Jørn Baltersen, jeg skal ta utgangspunkt i det uttrykket som vi har om at seierherren skriver historien. Og som man har vært inne på her i sofaen, så er jo da taperne et begrep som kan trekkes videre utover den offisielle krigsmotparten som har tapt. Og man kan jo trekke den enda lengre enn det sofaen har gjort i dag. Det er jo slik at de allierte var alliert sammen med Stalin, og man sier ikke at vestmaktene var stalinister av den grunn, men keiser Hirohito var i allianse med Hitler, og det er grunn god nok til å si at keiser Hirohito var en nazist. Og så vil jeg stille spørsmålet om ikke det at Stalin var på den vinnende siden, om det ikke er en bidragende årsak til at vi ser med blidere øyne, eller i hvert fall ikke fullt så strenge øyne på kommunismen som på nazismen. Og det er jo slik at det er ingen som er blitt stilt rettslig til ansvar for det som skjedde i Hiroshima og Nagasaki i august 1945. Og så vil jeg ta opp det som i Norge nesten ingen snakker om, nemlig det faktum at man beslagla formuesøkning i løpet av okkupasjonsårene, helt utenomrettslig, med tilbakevirkende kraft. Dette var også noe som var utenfor rettsoppgjøret, og som gjør at taperne var i enda større grad
mer enn den offisielle okkupasjonsmakten og deres tilhengere. Og professor Dahl har jo for noen år siden, så var han involvert i en debatt om en parallell i en lærebok mellom deler av Gerhardsens styre og okkupasjonsstyret. Dette er altså ting som vi ikke kan snakke om. Vi får ikke lov til å utfordre den offisielle historieskrivningen. Og er det slik at folk ikke tør å ta oppgjør med mange sider av dette her, fordi at de er redd for å få naziststemplet i panna? Takk. Har du en bemerkning til dette, eller foretrekker du å vente? Nei, jeg tror ikke det. Jeg tror det ikke noen holder munn, for eksempel om sin støtte til Stalin, av frykt for å bli, kan vi si, utsatt for et stempel man, som man finner hverdagtig. Nei, jeg tror ikke det. Jeg skjønner godt hva du spør om, men vi må jo huske på at i 1945, 46, 47, så var Sovjetunionen umåtelig populært. Ja. At general Ruge var felten fra 1940, han var i styre for Norsk Sovjetrussisk Forening, det som ble Sambandet Norge-Sovjetunionen etterpå. Vi kan ikke forestå oss nesten hvor populære sovjeterne var, og derunder selvfølgelig Stalin. Det er en ting som er rart for oss, men det er realiteten. Og når vi ser på denne perioden av fredssommeren og de fredssommeren og den etterbølgende rettsoppgjøret, så faller det jo det sammen med en fryktelig svær omvelting i norsk tenkemåte og politikk, nemlig at vi blir knyttet til den vestmaktlige NATO-alliansen. Vi som hadde vært, så vi si, siden 1905, svorne tilgjengelige av doktrinen om nøytralitet og upartiskhet. Ikke sant? Og vår utenriksminister, som var historiker, Halvdan Koht, han sa at det er vitenskapelig bevist at rustninger fører til krig. Ja, det mente han. At en ting var at man kanskje mente det, men han mente at det var vitenskapelig, ugjennomtrengelig bevist at høyt rustningsnivå, penger brukt til rustninger, førte til krig. Derfor var han motstander av opprustning i 1930-årene, og det samme var Nygaardsvold, selvfølgelig. Ja, og så står han altså i slutten av 40-årene på Arbeiderpartiets landsmøte og godkjenner NATO som bygger på det motsatte. Så altså i den perioden på et svært rettsoppgjør faller sammen med en strømkantring i norsk utenrikspolitikk over mot en, skal vi si, en militær allianse og fullstendig rasering av den gamle tanken om Norge som en pasifistisk nasjon med lavt rustningsnivå for derve å bidra til verdensfreden. Tvert imot, høyt rustningsnivå bidrar til verdensfreden. Jeg tror at det ikke er tilfeldig. Det er ikke tilfeldig. Det er talende at vårt oppgjør etter 2. verdenskrig faller sammen med denne svære strømkantring. Hvordan det egentlig henger sammen, vet jeg ikke, men at det henger sammen, at det må inn i folks hoder, så må det ikke bare ha vært en lyst til å, skal vi si, komme over 2. verdenskrig, men en lyst til å, ja, forandre verdensbildet. Og denne fantastiske hendelsen av at Norge sa nei til nøytraliteten og ble en verdensmakt innenfor en allians igjen, det er en svær forandring, og det falt i tid sammen med rettsoppgjøret. På en eller annen måte er det en sammenheng. Jeg har ikke noen forslag til hvordan det henger sammen, men kjære vene, i perioden 1945, 46, 47, 48, det er en dramatisk periode for norsk tenkemåte og norsk historie. Ja. Det var en midt i
salen som hadde bedt om ordet? Ja, egentlig så hadde jeg lyst til å si ganske mye. Jeg heter Inger Cecilie Stidskløv, men jeg skal nøye meg med et par punkter. Det ene var at folk som satt på Grini, sammen med sine egne ledere og jurister, de ble ikke akkurat skyldbetynget av det. Men tvert imot overbevist om at de var de virkelige heltene. De som satt på Ilebu, satt også sammen med sine egne ledere og jurister, og følte seg som de virkelige heltene, de med god samvittighet, de som hadde stått som et vern mellom okkupasjonsmakten og sine landsmenn, de som hadde sørget for mat, mens de selv da sultet og hadde mangelsykdommer. Og de forsto at pressen ikke kunne si noe positivt om dem, fordi de var jo redde for avisoppgjøret, eller så var det jo arbeiderpresse. Og dessuten så var det helt nødvendig å ta fra og grunnlovsstridig ta stemmeretten fra 92.803 personer i 45, samtidig som alle som hadde bygget forsvarsverker og laget våpen for tyskerne gikk fri. For på den måten så fikk Arbeiderpartiet, som da hadde ikke akkurat hadde vist stor kløkt i 1940, absolutt flertall i 45, til tross for at de fikk færre stemmer enn under det tidligere valget, eller det forrige valget, som da var så tidlig som i 36. Når Norge ikke ble tatt hensyn til som alliert, så var det jo fordi de ikke var formelt alliert. Og når kronprinsen ble forsvarssjef, så kan det komme av at ifølge grunnloven så er ikke kongen konge lenger etter seks måneder ute av landet. Og hvis arvingen ikke er i felt, så er han også heller ikke lenger arving etter seks måneder ute av landet. Takk. Hæ? Det er jo bare at kronprinsen er jo en mye mer, skal vi si, komplisert og langvarig sak. Det var jo forsøket på å få brukt ham på en nyttig måte begynte jo allerede i 42, og det var jo en tid spørsmål om han bare skulle bli formann i militærmisjon, men det syntes de var for lavt å ha en kronprins som formann der. Og så var det dette med forsvarssjef, men det var en stund at det var i grunnen da for høyt, og at han da kunne bruke sin, fordi han var kronprins og den stillingen han hadde, så ville det være vanskelig å ha med ham å gjøre, fordi at å begynne å krangle eller si mot en kronprins, det ville være, det finnes masse dokumenter på det frem og tilbake. Trygve Lie var en av dem som kjempet mye for kronprins Olav, og det var en masse tautrekning som varte over veldig mange år, helt til han da ble utnemt til forsvarssjef, og hans sted ble detronisert til viseforsvarssjef. Ja, hvem var det nå som hadde bedt om ordet her? Ja, jeg tror kanskje at Baltelsen skal vente litt, sånn at andre kan komme til ordet som hadde noe. Kanskje litt på siden av det tema dere har behandlet særlig om, men en meget underholdende del av denne boken, og som også kom i Aftenposten for et par dager siden, det er om Revolver Harry som befridde Oslo. Og mitt spørsmål er egentlig, handlet han på oppdrag fra noen instans over seg, eller var det hans private krig som han da realiserte i Oslo? Et parallell spørsmål blir Finnmark. Hadde noen norsk myndighet ansvar for hva som skulle skje i Finnmark etter hvert som tyskerne flyktet sydover?
Ja, du tenker nå i første omgang på den legendariske svenske politiembedsmann Harry Söderman. Ja. Som da, det jo en merkelig fortelling som da du har med i den bok om han som da dukket opp under frigjøringen og vel faktisk var den som slapp fri fangene både på Grini og i Møllergata 19, var det ikke så? Jo, det var det, og Victoria Terrasse. Spørsmålet om han handlet på egen hånd, eller men han, altså, han handlet jo på sett og vis, han var jo revolver Harry, så han handlet jo fort. Men en må jo ikke glemme det at Harry Söderman først var med å bygge opp de norske polititroppene i Sverige, og dermed skaffet seg en autoritet og, og selvfølgelig veldig gode kontakter i toppen av det norske migrant- og legasjonsmiljøet i Sverige. Så han hadde jo veldig gode kontakter, så han opererte jo ikke totalt på egen hånd, men han var jo så handlekraftig og raskt at han, ikke sant, han reiste, han var der før de fikk sukk for seg disse her mer byråkratiske nordmennene på legasjonen i plutselig var han der, pluss det her at han hadde opparbeidet seg gjennom mange år, også før krigen, veldig, veldig gode tyske kontakter. Han var jo, satt jo i den nære internasjonale kriminalpolitikommisjonen, og var jo nærmest venn med noen av de høyeste politifolkene i Gestapo i Tyskland, og ble jo etter hvert med, fikk gode kontakter i Norge med tyskere. Men absolutt helt på egen hånd, handlet han ikke, men det etter mitt skjønn den mest eventyrlige historien og personen under den andre verdenskrig som hadde med Norge å gjøre. Det er vel av og til i slike situasjoner, eller i slike historiske faser, at det oppstår et spesielt spillerom for personer med initiativ. Jeg vet ikke om det var svar godt nok ifra Ulla Teig. Vær så god. Det var to spørsmål. Det ene var, du var inne på disse tyske jentene. Den verste straffen fikk vel de som gifte seg med tyskerne. Ble ikke de utvist, rett og slett? Man kunne bli utvist. Og fratatt alle norske rettigheter? Og det andre var, hadde vi norske styrker under krigen, eller var det bare alt under alliert kommando? Ja, hva skal man svare til slikt? Hva skal man svare på? Det skal man kanskje overlate til en professor og en forfatter. Ja, Forsvarsdepartementet i London var over Kinkador, selvfølgelig var den ansvarlige regjeringsmyndighet for hjemmefronten, for altså Milorg. Og Forsvarsdepartementet i London var jo naturligvis formelt og uformelt, men først og fremst formelt underkastet de allierte. Norge var ikke selv alliert, men vi, skal vi si, vår overkommando var underordnet av den allierte overkommando. Og dette ble gang på gang overprøvet i den forstand at regjeringen, altså den norske regjeringen i London, ønsket seg slik og slik, men overkommandoen for de allierte styrker besluttet for eksempel at det ikke skulle komme til noen invasjon i Nord-Norge i det hele tatt, eller at invasjonen først skulle være i 4 år, uansett hva nordmennene mente selvfølgelig. Slik at det norske forsvarsdepartementet og det norske forsvarssjef, de formelle beslutningshavere, de var underlagt alliertes overkommando. Og det skiftet jo selvfølgelig både personell og betegnelse til hvert, men det heter på slutten da SHAF, ikke sant? Supreme Allied Supreme Headquarter of Allied Expeditionary Forces, som var da de allierte styrker. Så jeg tror i alminnelighet er det underkjent hvor bundet vi var av stormaktene under krigen, og hvor lite vår regjering i London hadde å si i stormaktsbildet. Vi må tenke på at det var en verdenskrig, at det lille Norge var ingenting, det var ganske mange tyske soldater her, men
kjære venn, i forhold til verdenskrigens geografi og utvikling, så var, skal vi si, situasjonen i Norge helt marginal. Og det gjenspørte seg i maidag i 1945, hvor da, som det er sagt her og presisert og i boka og ellers, at det var selvfølgelig et mirakel. Ja, det var ganske liten alliert tilstedeværelse i Norge, og allikevel så gikk det bra, til tross for at det var 300 000 tyske soldater og en overkommando som kanskje mente noe annet. Så det var helt viktig. Ja. Her kommer vi tilbake litt til kronprins Olav. Det, noe av baktanken med å få han til forsvarssjef var jo at han skulle ha litt tyngre pondus overfor de allierte. Men det finnes jo en del dokumenter om et langt besøk han hadde i opphold han hadde i Washington vinteren 1945. Og det, han utfoldet jo, det har jo ikke sant, møteboka, timeplaneren hans, eller hva det heter, for det den tida, og han var enormt aktiv, men han gikk jo en tiggergang da, på vegne av den norske regjeringen, på vegne av den norske, skal vi si, militærmisjonen, for han gikk til slutt så gikk han jo til Marshall, som var, George Marshall, som var Eisenhowers, han var øverstkommanderende, han var stod over Eisenhower, og han ble da sendt til admiraler og generaler rundt omkring, og ble også ført bak lyset, og han hadde jo i virkeligheten ingen rådom, og den som hadde den militære rådommen i siste over den norske brigade i Skottland, det var jo general Andrew Thorne. Og den norske brigade i Skottland var plassert under det som kallte til Scottish Command. Og det var de Scottish Command som, vi kan si på en måte, befridde Norge. De første styrkene som kom fra England, der deltok de i begynnelsen bare et norsk deler av et norsk fallskjermkompani. Så jeg vil si at det var jo general Fleischers kongstanke var jo dette å etablere en mer selvstendig norsk her i England, men vi vet jo da at han fikk ikke holde på så veldig lenge. Takk. Ja. Ved søylen. Jeg heter Torgrim Rolfsen. Jeg kan fortelle at det finnes også dem som ikke ble banket opp på skolen fra 45. Det fantes anstendige mennesker på begge sider. Jeg har lest undersøkelseskommisjonen av 1945 nesten fire ganger. Den siste har jeg lest tre ganger, og siste gang med henblikk på faller ordet kapitulasjon overhodet i den boken. Undersøkelseskommisjonen varer frem til 7. juni, og våre styrker kapitulerte 10. juni. Først 6. divisjon, og så hele Gesamten Norwegischen Streitkräfte. Ikke de samlede, men samtlige. Og mer får vi nå høre av de som er for unge til å ha opplevd tidligere historikere, unntatt Hans Fredrik Dahl, snakke om da Norge kapitulerte. Og så får vi lese i boken til Arvid Bryne at tre regjeringsmedlemmer har sett kapitulasjonserklæringen med sin parafering med oversendt brev fra Stockholm. Det er Nygaardsvold, det er Koht og det er Jungberg. Og alle tre nekter for å ha sett dokumentet i saken mot minister Ragnar Skanke i 1947, hvor advokaten til Skanke hadde tryllet frem på første gang kapitulasjonserklæringen av 10. juni. Noen tanker om det? Kommentar til dette? Ja, gjerne.
etter norsk lære, for å si det sånn, så det slik fra 10. juni 1940 at den norske hær har kapitulert. Riktignok var det en strid om dette tidligere, om det var 6. divisjon eller 1. og 2. og 3. divisjon, om det var alle sammen. Men jeg tror historikeren i dag enig om at ja, den norske hær, de norske stridskrefter kapitulerte. Men Norge som stat kapitulerte ikke. Nei, det var kong og regjering flyktet. De hadde, ifølge grunnloven, hadde Stortinget og statsmaktene anledning til å, selvfølgelig med inntrengende fiende, til å flykte til et annet land. Det ikke riktig som du sier at 6 måneder etter så ville kongen ha mistet sin myndighet. Det ikke norsk lære at det var tilfelle når kongen var beviselig jaget ut av inntrengende makt, fremmedmakt. Så det derom dette. Men etter norsk lære det altså en forskjell på militærmakten som kapitulerte og staten som bare flyttet seg over til England. Det omstilt. I det noen mener at det ikke mulig at en stat fortsetter å eksistere når forsvarsmakten kapitulerer. Men etter norsk lære, norsk forståelse av statoppfatningen, så det mulig at forsvaret kapitulerer når det blir åpnet, men konge og regjering og eventuelt storting, statsmaktene, altså skjøvet ut i et annet makt. Det er mulig. Men nettopp fordi det vanlige for å si det sånn, mellom stater, at når det kapitulasjon, hel kapitulasjon, så blir staten uselvstendig. Den kommer i hendene på den okkuperte, den inntrengende makt. Fordi dette var omtvistet, så ble det naturligvis diskutert i samtiden. Har vi kapitulert, eller har vi ikke kapitulert? Og hva betyr kapitulasjonen? Jo, at vi har det, at de stridende krefter har lagt den båten ned, det kan det ikke være tvil om. Men har Norge som stat kapitulert? Ja, da kan vi diskutere dette, og vi kan vende oss til de som var aktive under krigen som jurister. Det var Terboffens jurist, Schiedemeier. Han mente at ja, siden statsmakten har kapitulert, så har staten kapitulert. Vi ikke okkupanter. Det mente han. Men andre mente at jo, dere okkupanter. Dere har okkupert Norge. Norge i krig fordi vår lovlige regjering sitter i Storbritannia. De var altså tilhengere av det første lære. Om dette var det forskjellige meninger, og da NS og Quislings regjering og NS hele partiet kom på retten, så mente de fleste som forsvarte seg, de reiste seg opp og sa Norge var jo ikke i krig. Ikke i krig, sa dommeren. Selvfølgelig måtte dere forstå at Norge var i krig. Vi var jo, og så var det jo naturligvis tyske dokumenter som hadde brukt ordet krig, og Hitler selv hadde erklært Norge for en krigsmakt, altså Tysklands krigsmakt. Men det var noen mente at nei, Norge hadde kapitulert, derfor var det ikke krigstilstand mellom Norge og Tyskland. Det mente da de som kom for retten, og slik at regjeringens medlemmer av Klisting sto opp i retten og sa vi ikke i krig med Tyskland. Og dommeren sa jo, selvfølgelig var vi i krig, og naturligvis vi bruker krigslovens paragrafer mot dere. Og dette fikk stor betydning for rettsoppgjøret, som dere forstår, om man kunne bruke krigsvedtektene, så å si, krigets straffelov, mot da landsvikerne, som han sa, eller om de var legitime og bare hadde ment noe annet politikk, som de selv sa. Dette var en nøtt, men etter norsk lære, tross alt så det norske jurister og norske forfatningsteoretikers lære, så det mulig at vi kapitulasjonen 10. juni 1940 gjaldt de væpnede styrker, men ikke staten. Det var spørsmål fra første rad. Det det nest siste spørsmålet. Anne-Kristin Tindlund, jeg har et spørsmål som gjelder
norske kvinner som mistet sitt norske statsborgerskap. Det gjaldt vel da ved inngåelse, inngått ekteskap, går jeg ut fra, med borgere av fiendestat. Hvor mange kunne dette dreie seg om? Hvilken lovhjemmel la man til grunn? Og hvor lang tid tok det før de eventuelt kunne få igjen statsborgerskapet, hvis de fikk det? Ja, det krever vel et spørsmål fra en av dere. Ja, altså dette må jeg si at akkurat de tingene er det sikkert Hans Fredrik mer kapabel til å svare på, for jeg har ikke... Men jeg kan dessverre ikke gi deg detaljene, men det er klart at altså statsborgerloven var slik at når man giftet seg med en utlending og antok, ikke sant, så antok man vedkommende statsborgerskap. Han og hun i et ekteskap kunne ikke ha forskjellige statsborgerskap. Etter en tid så ble de smeltet sammen med et statsborgerrettslig. Og når da du hadde giftet deg med en tysker, som selvfølgelig var en soldat og fiendtlig og sånt, men først og fremst var han utlending. Og hvis du hadde flyttet med din mann til hans land da, og antatt hans statsborgerskap, så var du ikke berettiget til norsk folkepensjon, enkepensjon, dersom han døde. Og dette var selvfølgelig veldig vanskelig, og det kom, jeg vet ikke hvor mange saker, men det må ha vært noen 100-200 saker som kom opp etter krigen, hvor norske kvinner som hadde fulgt sin mann til Tyskland, og dermed unnsagt av rettigheten til norsk folketrygd, ja, alderspensjon, det var en enkepensjon, dersom de ble enkerett på. Og dette ble, jeg husker at det var en sak allerede så sent som rundt 1980, så ble det i reist sak i Stortinget om dette, så det har vært en, kan man si, en vanskelig sak for håndhevere av norske trygderettigheter og statsborgerlige rettigheter etter krigen. Nei, jeg kan dessverre ikke mer detaljer enn det. Ja, da har vi fått beskjed om at vi kan ta ett spørsmål til før vi gir ordet til våre gjester i sofaen. Og da ser jeg på aller bakerste benk. Er det vel? Nei, ikke helt bakerst, men der er det en som rekker opp hånden. Ja, hei, jeg heter Lena Kristin Kalve og jobber med en dokumentar om tyske jenter. Og så tenkte jeg skulle tilføre litt i forhold til det Hans Fredrik Dahl snakket om når det gjelder da at de flyttet til Tyskland, disse kvinner som da giftet seg med sin tyske soldatmann. Først så har jeg lyst til å si at jeg synes det er litt sånn viktig at vi bruker et rett begrep her, fordi for det første så var det ikke sånn at de flyttet. Det var, for å gi et tall, det var 4000 norske kvinner som ble deportert ut av Norge med sin tyske soldatmann. Hva skjedde altså så da freden kom, og de da hadde giftet seg med mannen sin? Det var også da mange som giftet seg med sin tyske soldat i fredsdagene. Kvinnene ble da, mulig ikke, det er helt riktig å si, men de ble i hvert fall internert i mange tilfeller sammen med soldaten. Jeg har snakket med tidsvitner, med en kvinne som ble blant annet da internert med mannen sin og ble gravid i denne interneringsleiren, og satt 1,5 år i fangenskap der, før de ble deportert til Tyskland. Sånn at, og det som da skjedde, som er da veldig beklagelig, kan man jo si, var at, som Hans Fredrik da var inne på, så ble de da fratatt statsborgerskapet sitt, fordi de da hadde giftet seg med en mann fra en fiendtlig stat, eller fra en annen stat da. Det man da også gjorde var at man endret grunnloven ved å gi den tilbakevirkende kraft, slik at kvinner, de få kvinnene som da hadde
fått innvilget ekteskap med sin tyske soldat under krigen. Da gjorde man altså slik at man altså ga loven tilbakevirkende kraft, og at også disse mistet statsborgerskapet sitt og ble deportert ut. Det er også viktig å huske på at i denne deportasjonen som det faktisk var, så var det også små barn, det var spedbarn. Man ventet vel å merke til spedbarna var, til barna var 7 måneder gamle, med å sende, ja, med å deportere de ut. Og mange av disse kvinnene fikk aldri gjenstatsborgerskapet sitt. NRK har blant annet sendt dokumentarer, eller i hvert fall en dokumentar, som handler om en kvinne som den gang søkte kong Olav om å få tilbake et statsborgerskap sitt, men fikk aldri det. Så jeg vil gjerne påpeke at de flyttet ikke, de reiste ikke, de ble deportert ut. Og Norge har hverken før eller siden behandlet landsmenn på denne måten. Takk. Ja, er det noe å si til det? Sikkert. Da beklager jeg at tiden renner ut. Det er flere her som har bedt om ordet som vi ikke rekker, dessverre. Men disse diskusjonene, det er en kolossal emnekrets, og disse diskusjonene vil jo fortsette. Det som også Egil Ulateig har vært inne på, det er at freden var ikke en like god fred for alle i Europa. Noen land kom ut av denne freden som kommunistdiktaturer, og noen ble fullstendig smadret med enorme menneskelige tap. Polen, Serbia, Russland, listen kunne gjøres lang. Og noen nasjoner kom ut med dype nasjonale traumer som fortsatte i lang tid. Og noen nasjoner var på feil side og måtte betale prisen, ikke bare Tyskland, som vi vet. Og i et land som Hellas så endte krigen med borgerkrig. Sånn at vi må vel si at tross alt, tross våre tragiske hendelser i Norge, så var vi heldige med freden vår i dette landet, sammenlignet med mange andre land i Europa, at det kunne skje med noenlunde ordnede former og tilbakevending til normale forhold, kan man ikke si det. Sluttbemerkning fra hver av dere før vi runder av. Skal jeg først? Ja, ok. Ja. Hva skjedde egentlig under denne freden vi har snakket om sommeren 1945, særlig da. Etter mitt skjema så er det det som skjedde den 8. mai, 9. mai 1945, det var at Tyskland tapte nordmenns hjerter. Det å være vendt mot Tyskland, mot tysk kultur, tysk sivilisasjon, tysk vitenskap, hadde pågått i 150 år i Norge. Det som skjedde under frigjøringen var at det partiet som hadde stått på Tysklands side under krigen ble dømt, og opinionen svingte over på vestlig side. Det er det jeg mener med at et rettsoppgjør falt sammen med vår svingning over til NATO. Det er etter min mening en fundamental forandring som da fortetter seg i den 8.-9. mai 1945. Da gikk Tyskland i grus, så å si, i Norge. Og det er en forandring som står for meg som den største forandring som har skjedd i det århundre som tross alt var, vi lenge sa var bortvunnet. Ja. Ja, vi slapp jo i hele tatt lett, det er stygt å si det på en foran 8. mai, men vi slapp jo utrolig lett unna krigen. Norge hadde da et tap på 0,3% av sin befolkning, mens Ukraina hadde nesten 15%. Hvis du regner om til norske forhold, så vil det si at Norge ville ha mistet 400 000 mennesker.
En ting at man må vite det for å forstå det som skjer I Ukraina, men det som skjedde I Norge var likevel ikke så begrenset som man skulle tro. Og det prøver å vise, freden var ikke noe enhetlig linje I Norge som man ofte får inntrykk av at her ikke sant, det skjedde så flott og det, så kom de allierte og så var tyskerne som snille speidergutter og la våpnene sine ned. Hvis vi bare tar det blir operert med et tall på 30-40 tusen nordmenn som egentlig ble straffet, men tenk på hvis vi tar med familiene deres, la oss si at hver av disse hadde en kone eller mann og kanskje et par barn, det var jo vanlig med enda flere barn I den tiden, så blir det plutselig en ganske stor del av oss eller av nordmenn som ikke så på denne freden med så stor glede, noe som jeg har prøvd å vise. Og hvis vi da går enda generasjon til, så vi jo snart alle nazister, hva jeg tenker på sagt. Vi har jo alle sammen dette her deler av gen eller blodet I oss. Og jeg mener at det en av grunnene til at krigen engasjerer oss så sterkt I dag, delvis det at vi alle vet at vi bærer noe av det inni oss. Og det liksom noe av det jeg har forsøkt å vise, ikke sant? Hvordan freden griper inn I våre liv på forskjellige måter. Ja, da vil jeg si, her det mye å lese, og vi takker for den store interesse for dette, og la oss gi våre gjester I sofaen vårt bifall.